filmer da. Ja, jeg gjør det. Du gjør det? Det bra. Også, så går det med touch up screen der og begge moduser og sånne ting også. Ja. Kanskje ikke har filmer litt mer med, så han vet litt mer. Ja, det går det. Jeg håper det røp. Gikk det bra? Var det bra tur? Det det råeste jeg har vært på noen gang. Det så flott da. Vi har jo lupa, vi har lomma. Har du det? Kvingover da, men jeg... Og spinn. Har du gjort det? Ja. Nei, så rått da. Jeg tror jeg får lov å holde fra mitt stikke. Så bra. Thank you.